Anvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 8, estimering og konfidensintervaller, og skal spesielt se på dette med konfidensintervall. I kapittel 8 så har vi to viktige hovedbegrep. Det ene er estimatorene for de ukjente parametrene, og det andre er et konfidensintervall, eller sikkerhetsintervallet om du vil, med et gitt konfidensnivå for den aktuelle parameteren. Vi kommer nå til å se på i denne videoen her en finne en estimator for my som inngår, som er en av de parameterne som inngår i normalfordelingen. Og vi skal se på da estimator for den ukjente sanne parameteren my. Det kaller vi da my hat. Og en forventningsrett forslag til estimator er da gjennomsnittet av den stokastiske variabel y i forbindelse med uttesting av medisin på pasienter. Så ser vi på konfidensintervall, der vi deler mellom situasjonen med stor n, og der vi har liten n. Og i denne videoen så skal vi se på det tilfellet med liten n. Så vi skal da igjen her finne konfidensintervallet for parameteren my, og da ser vi at vi etter hvert da, så får vi det tallet der. La oss sammenligne med det vi gjorde på forrige video. Da fant vi et konfidensintervall når vi hadde stor n. For da, når vi hadde stor n, så husker vi da at y bar, den er da normalfordelt med forventninger normalfordelt. Derfor så ser vi at vi får også normalfordelingskvantilen, som kalles da Z i normalfordelingssammenheng. Når vi ser på små n, da er derimot gjennomsnittet, det er da student T-fordelt, skal vi da komme frem til det her nå. Og da ser vi at den eneste forskjellen på den røde siden her, er da at vi får da kvantilen for student T-fordelingen i stedet for normalfordelingen. Så hvis vi da tar og sammenligner disse to karene der, det eneste forskjellen er disse to der, og tilsvarende da den kvantilen der kan vi da sammenligne med den kvantilen der, og vi ser at det er den eneste forskjellen på formlene der nå. Så i det tilfellet her med liten n som vi skal se på, så blir det veldig likt den forrige videoen. Det er nesten bare å kopiere forrige videoen, men det er noen viktige forskjeller. Og det er det at n er lik liten, som gjør at vi som sagt da er nødt til å ha en annen fordeling enn normalfordelingen, og da er det student-t-fordelingen vi skal se på. Så før vi går videre, en liten viktig kommentar. Her hadde vi altså n lik stor, og vi sier da n lik 100. Så tar vi da n lik liten i det tilfellet her, og hva er da liten? Det som er saken, at for vi skal greie å sammenligne på en direkte måte disse to her, og siden vi da kun har nøkkeltall for tilfellet n lik 100, så tar vi også i det tilfellet her og velger n lik 100, selv om vi egentlig da kan se på mindre n. Og i det tilfellet her så er da disse to her veldig like. Men grunnen til at vi likevel velger n lik 100, selv om vi skulle sett på n liten, for eksempel 10 burde vi kanskje gjort da, det har vært liten, så er det at da må vi gjøre nye eksperiment og med nye nøkkeldata, og alt det maskineriet som vi har gjort før må vi gjøre på nytt da. Og det blir for mye arbeid. Og derfor så gjør vi utregningene her, men til slutt når vi skal gjøre realiseringen, så tar vi da og gjør numerikken, og velge da tilfellet når vi har 100 i begge tilfellene. Derfor så ser vi at det blir veldig, ganske liten forskjell på den der og den der, og det blir ganske liten forskjell på den der og den der, ser vi. Det skiller bare faktisk på fjerde desimalen. Og det er nok forklaringen, fordi at i det tilfellet her, når n er så stor som 100, så er altså normalfordelingen og student-t-fordelingen, den er veldig, veldig lik. Men vi ønsker å gå gjennom det her allikevel for å se på likheter og ulikheter. Så la oss starte. Vi ser da på eksempelet med et eksakt 95% konfidensintervall for forventning av my av effekten av legemiddel. Og da så vi på forsøksvariablene yi, som er da effekten av legemiddel for pasient nummer i,
Og naken Y, som er da effekten av legemiddel for en tilfeldig valgt pasient i hele populasjonen, altså alle de 200.000-300.000 som har den sykdommen her. Mens her, som sagt, så ser vi bare på de N lik 100 i forbindelse med populasjonsvariablene, så ser vi da forsøksvariablene, så ser vi da bare på 100 pasienter. Og de 100 pasientene vi ser på er disse her. Og det er da de nøkkeltallene og de resultatene vi har gjort tidligere, kan vi da bruke også i dette tilfellet. Ja, N er altså stor. 100 er da ansett som stor, og derfor så vil da N bar være veldig god, med god tilnærmelse, normalfordelt. Men når N er litt liten, for eksempel under 0,30, så må vi da bruke student-T-fordelingen i stedet for, som er egentlig en fordeling som er veldig lik normalfordelingen, men har litt tjukkere haler. Jeg skal vise dere en figur ganske snart om det. Men for å kunne sammenligne med tidligere resultat, så beholder vi N lik 100 også i det tilfellet her, når vi regner ut student-T-fordelingen. Av grunner som nevnt, fordi at vi skal slippe å gjøre hele eksperimentet og maskineriet med nøkkeldata og sånn om igjen. Så med liten n så beholder vi n lik 100 for sammenligningen sin del, og for å ikke gjøre alt for mye arbeid med nøkkeldata. Så en stokastisk variabel t, som er da normalisert på den måten her, den er da når vi har liten n, selv om vi har n lik 100 der, og så er den da student-t-fordelt. Og det var det vi lærte om da i kapittel 6, en student-t-fordeling. Da, og som tidligere, og som i den forrige videoen, så hadde vi at variansen til populasjonsvariabelen, den er da lik variansen til hver enkelt av de 100 forsøksvariablene, som er da lik sigma i andre, som er den sanne, ukjente variansen. Tilsvarende for forventning, da har vi at forventning til populasjonsvariabel, den er da lik forventningen til forsøksvariablene, som er da lik den ukjente, sanne forventningen my. La oss bare sammenligne nå hva vi gjorde i normaltilfelle, med normalfordelingstilfelle. Da ser vi at den røde her er egentlig helt likt med den standardiserte variabelen her nå. For vi ser det at y-bar og y-bar er på samme plass, my og my er på samme plass, og sy delt på kvadratrot av n og sigma delt på kvadratrot av n. Og så satt vi også tidligere her, husker vi, at den sigmaen her, den satt vi lik y, fordi at vi hadde det som estimat for y. Så da ser vi at så her to, de er egentlig helt lik, og når n er lik liten, n er lik liten, så er den student-t-fordelt, men når n er lik stor, så er den normalfordelt. Og disse her, denne og denne blir veldig lik, veldig nærme på hverandre, etter hvert som n blir større og større. Og når n blir mindre og mindre, så er det da en ikke ubetydelig forskjell mellom normalfordeling og student-t-fordeling. Så la oss bare gå videre nå med den der, for å se hvordan resultatet blir da i dette tilfellet. Da gjør vi som før. Finn et eksakt konfidensintervall for my, for den sanne forventningsverdien my, med signifikansnivå 0,05. Vi skal da først starte med å lage et matematisk bokstavuttrykk, og så setter vi inn tallet til slutt. Vi starter da med definisjonen av et eksakt konfidensintervall, som er da at sannsynligheten for at med den sanne myen, da, og at den sanne myen er da ligger mellom upper bound og lower bound, det skal da være sannsynligheten 1 minus alfa. Og da for student-t-fordeling så ser vi da på den standardiserte nye variabelen, som er da den her. Vi trekker fra my og deler på standardavviket. Da vet vi at den er student-t-fordelt med n minus 1 frihetsgrader. Så
Antall frihetsgrader, det er da parameteren som student-t-fordeling har. La oss bare sammenligne hva den tilhørende normalfordelingen hadde. Da ser vi at disse to her, denne og denne, er jo helt like når vi setter sigmaen lik sy, for det argumenterte for at vi gjorde. Og den er da, når n går mot uendelig, i den grensa så er den da eksakt lik en standardisert normalfordeling. Så her ser vi da at det er egentlig så å si helt likt de to situasjonene her. Nå sammenligner litt. Den blå her nå, det er normalfordelingen, og den går sånn som vi ser her, sånn som dette. Den grønne her, det representerer student-t-fordelingen, sånn som her, og den ser vi har lengre hala utover der nå. Det betyr at den grønne student-t-fordelingen er litt tjukkere lenger ut, fordi at når du har mindre forsøk, så har du mer usikkerhet, og jo mer usikkerhet, jo mer blir den smørt utover den student-t-fordelingen. Så student-t-fordelingen, nå er her n er like liten, da er det lite utvalg, da er det større usikkerhet, og når det er større usikkerhet, så betyr det at halen er litt tjukkere, kan du si. Så når vi går lenger ut her, så blir usikkerheten større i det tilfellet her. I det tilfellet med student-t-fordeling. Så det er ganske litt, men den forskjellen er viktig å få med seg. Da ser vi at vi løser denne her ved å... Den ligningen her, det er da bestemmelsesligningen som bestemmer upper bound og lower bound for konfidensintervallet. Så ser vi at da går vi i dette tilfellet fra y-bar-verden og til t-verden her nå. Og da ser vi at kvantilen som er i den standardiserte t-verden, for det er der kvantilen er i den standardiserte versjonen av de stokastiske variablene som er skalert, da er kvantilen her nå for student t. Så i stedet for z-kvantilen som vi hadde i normalfordelingen, så har vi her q-kvantilen i student t-fordelingen. Og da ser vi at det er akkurat der vi hadde normalfordeling, da kalte vi den z, og da i t-fordelingen så kaller vi den q, og her kaller vi den z i normalfordelingen, og i t-fordelingen så kaller vi da den q i stedet for. Det er da kvantilene i den standardiserte versjonen, og grunnen til at vi ønsker å gå over til t-verden eller til z-verden, det er at der kan vi da bruke GeoGebra eller Excel til å finne disse her, eller tabelloppslag, for det finnes tabeller på det her, for å finne disse kvantilene her nå. Så dem anser vi som kjent, og derfor så ønsker vi da å ta utgangspunkt i det her, og da finne og omskrive uttrykket, slik at det blir på den formen der, og da til slutt identifisere og avlese upper bound og lower bound. Det høres veldig teoretisk ut, la oss gjøre det slik at vi ser mer hva det dreier seg om. Så setter vi da inn for t her, den standardiserte, eneste vi har gjort her, det er å bare sette inn den der, og så må vi gjøre sånn som vi har gjort før, nemlig å løse ved hensyn på my alene. Det vi da gjør, det er å, hvis vi da tar og sammenligner her da, sånn som vi har gjort før, så er det, her er normalfordelingen. Og den grønne her, det er da, jeg skal være med den der, det er da student T-fordeling. Eller bare T-fordeling kalles det også. Så, da ser vi at her, det er akkurat lik, den røde og den grønne er helt lik disse to her nå. Det eneste forskjellen er da at vi har litt forskjellige kvantiler. Og da gjør vi litt algebra, sånn som vi har gjort før, og da husker vi det minustegnet der. Og vi bare ganger da med den der på begge sider, for den er jo positiv, så det er greit, da kommer den opp. Og når vi ganger med, og så flytter vi den over dit, for å få my alene. Og så får vi det vekk det minustegnet ved å gange med minus 1, og da må vi snu ulikheten-tegnet. Det betyr også i praksis at det øvre kvantilen her blir da på den nedre, og den nedre kvantilen her blir da på
øvre, blir en del av upper bound. Så de, sånn sett de bytter roller, og det er på grunn av det minustegnet der, og det faktum at når vi ganger med minus, så snur vi ulikheten i ulikhetstegnene. Dermed så har vi at der Q da, alfa halve, det er altså den nedre kvartilen til student-t-fordelingen, og Q1 minus alfa halve, det er den øvre kvantilen til student-t-fordelingen. Dermed blir konklusjonen at dette her er da det uttrykket vi kom frem til. Og når vi tar det eksakte konfidensintervallet, altså med liten n, så ser vi at dette her spiller da rollen som lower bound, og dette uttrykket her spiller da rollen som upper bound. Med andre ord, da får vi dette og dette uttrykket. Hvis vi nå sammenligner med det tilfellet vi gjorde når vi hadde normalfordeling, når vi hadde stor n, så fikk vi akkurat det samme, med den eneste forskjellen, at i stedet for q-kvantilene som er i forbindelse med t-fordelingen, student-t-fordelingen, så har vi nå her z-kvantilen, som er da i forbindelse med normalfordelingen. Det er altså de eneste forskjellen på disse to uttrykkene her. Så legg merke til hvor lik de er. Der det ene uttrykket bruker når vi har store n, og det andre uttrykket bruker vi når vi har små n. Oppgave B. Finn realiseringen av konfidensintervallet ovenfor. Løsning. Fra tidligere utrekninger så har vi at SY er 0,0413. Det hadde vi i en tabell, i en nøkkeltall, så det er samme som vi hadde i sted. Når vi kan også bruke GeoGebra, Excel eller tabelloppslag for å finne kvantilen for student-t-fordelingen, alfa halve, den nedre kvantilen, som er da med alfa lik 0,05. Og så setter vi inn det alfa halve her, så blir det 0,025. Og da blir det minus 1,98. Den øvre kvantilen blir det her. Som blir da 0,975, som blir da pluss 1,98. Og legg merke til her, det er akkurat samme som normalfordelingen, også student-t-fordelingen er symmetrisk. Så hvis den er minus 1,98, så er den her, andre her nå, den er da pluss 1,98. Så også begge disse to der er da symmetrisk om midten. Og la oss bare sammenligne da, hvor likt det her er, og grunnen til at det er så likt da, er at begge er jo lik n lik 100, begge to. Av nevnte grunner, men da er de veldig like. Så den ene er minus 98, og den andre er da normalfordelingen er minus 1,96. Den her er da 1,98, og denne er pluss 1,96. Så du ser at de er ganske like. Og derfor så blir altså tilhørende konfidensintervall ganske så like. Og når vi da regner ut lower bound, som var dette uttrykket, sett inn verdien for det der, det er det samme verdien som vi hadde sist gang, og det var de nøkkeltallene som var gjennomsnittet som vi regnet ut tidligere, sette inn tallene, og sette inn også den der inn dit, sånn som vi har gjort, da får vi 0,8885. Tilsvarende for upper bound for my, så hadde vi dette uttrykket, og det eneste forskjellen på uttrykket er da om vi har hva slags kvantiler vi har. Og da ser dere at vi får her akkurat som normalfordelingen, så har vi minus og minus som gir pluss, så da får vi 0,8967 pluss et eller annet bidrag, som blir da øvre grense, og da kommer vi så vidt opp på 90-tallet. Dermed så konkluderer vi med at realiseringen er upper bound og lower bound. Lower bound og upper bound. Det er da 0,8885 og 0,9049. Og det er da det eksakte 95% konfidensintervallet for my, altså for små n. La oss da bare avslutte oppgave B her med å sammenligne og ta alt på ett brett det numeriske. Det eksakte intervallet for liten n, som er altså student T, fordeling. Og her, stor n, det har vi da normalfordeling. Og nå skal vi ta og sammenligne disse to her. Da husker vi at det vi har gjort da, i denne videoen her, var dette uttrykket.
med student-t-kvantilene. Det ga 0,88, 85 og 0,90, 49. Hva så med de tidligere, det vi gjorde i forrige video? Jo, det eneste forskjellen er jo kvantilene, som var ganske like. Og da fikk vi 0,88 også der, men 86 og 0,90, 48. Så du ser det er marginale forskjeller, fordi at vi bruker n lik 100 på begge to. Men det er av sammenligningsgrunner, og fordi at vi skal slippe å gjøre hele maskineriet opp på nytt igjen. For at hvis vi for eksempel hadde tatt n lik 10 her nå, som vi kunne ha gjort, da må vi regne ut nye forventningsverdier, nye SY-er, og den der måtte være på nytt, og da har vi nok fått et annet konfidensintervall her nå, med større usikkerhet, fordi at vi hadde hatt mindre enn. Men da må vi gjøre alt det vi har gjort i tidligere videoer på nytt igjen, og det blir litt for mye. Men da ser vi at hva vi har gjort her av konfidensintervall, og vi har sammenlignet dem. Og da ser vi at og grunnen til dette her er at den 0,98 og 1,98 og 1,96 er veldig lik når det gjelder kvantilene, og tilsvarende for den øvre kvantilen er også veldig lik, der den ene er pluss og den andre er minus. Så la oss oppsummere denne videoen her med estimatorer og konfidensintervall. Ja, den der er faktisk ikke riktig. Det vi har sett på my hatt er lik gjennomsnittet av y, som er lik 1 over n, sigma i lik 1 til n av yi. Så det er den estimatoren her vi har sett på nå i denne videoen her. Så den er da feil. Og vi har sett på store n, og da har vi normalfordeling. Vi har sett på liten n, og da har vi student-t-fordeling. Da, i det tilfellet her, når vi har liten n og har student-t-fordeling, da fikk vi dette uttrykket med selvfølgelig da student-t-kvantilene der og der. Tilsvarende har vi i det tilfellet her, når vi har store n, for da kan vi generelt da, når vi har i i det oppfylt, bruke sentralgrenseteoremet, og da vet vi at naturen har en tendens til å bli normal. Og derfor så sier vi at dette er da kvantilene til normalfordelingen, og er kvantilene til normalfordelingen. Og som nevnt tidligere, denne og denne numeriske verdien er veldig lik. Og den lille forskjellen som er akkurat her, da, den kan da forklares ved at student-t-fordelingen, den har da litt bredere, den har litt bredere haler som går litt lengre og litt tjukkere og lengre haler. De er ikke lengre, men de er tjukkere. Så denne går i prinsippet da til uendelig. Men den grønne her ligger da, halene her ligger over, det betyr at den grønne er litt lavere, ser vi. Som er da student-t-fordelingen. Så når student-t-fordelingen har da større usikkerhet, og når du har større usikkerhet, så ser du at da har du faktisk også et større intervall her også. Så det er marginalt større her da, sammenlignet med dette her, og det kan da forklares ved hjelp av den lille forskjellen som vi ser her nå.